Hei og hjertelig velkommen til dagens sommer på Haugalandet. Sol og skinne, det er relativt ok temperaturer ute, og vi har flyttet oss til Kvalsvik, der det er stor aktivitet. Og den aktiviteten, det står dere for. Fortell litt hva dere holder på med. Ja, altså dette er jo et prosjekt som Redningsselskapet har hatt stor suksess med i Bergensregionen i første omgang. Vi kaller det for RS Trygg i vann, Redningsselskapets Trygg i vann-øvelser. Der vi har gått inn i skoleverket og jobber med de nye læreplanmålene. Vi er spesifikt ofte på ungdomstrinnet. Og det er et prosjekt som handler egentlig i stor grad om å lære barn og unge hvordan de kan håndtere det virkelige livet. Altså ikke bare bassenget med svømming, men det eller miljøet som på en måte ulykkene skjer i. Så Redningsselskapet er jo kjent for så fartøyene som står i bakgrunnen her, som er ute og hjelper når ting går galt. Men vi har også et stort forebyggende arbeid, som handler mer om å gjøre alle de elevene, altså alle de barn og unge, om til en nasjonal beredskap. Altså at de kan hjelpe hverandre. Og da må vi gå gjennom en del øvelser for å sørge for at de får den kompetansen. Og nå er det jo krav i læreplanverket at de skal gjennom disse tingene her. Så det er på en måte, dette er vårt forsøk på å strekke ut en hånd og få med oss skolene på å gi en sånn kvalitativt god undervisning. Hva går de gjennom? Ja, altså de går gjennom, de har en teoretisk bit så klart før de kommer på denne praksisdagen som vi gjør her i dag. Men i praksisdagen så holder vi på med, vi har hjertelungeredning, bruk av kastebøyer som vi finner rundt omkring på badestrendene og badeplassene våre, som svært få etter vår erfaring faktisk noen gang har prøvd å kaste. Vi gjør vurderinger, altså trygghet og sikkerhetsvurderinger i forhold til bademiljøet. For vi ser jo det at mange av ulykkene, de foregår i områder der det er bading. Altså det er sammenheng med bading. Og da må vi adressere det. Og da ser vi det at hvis vi tar utgangspunkt i gode bademiljøer rundt på disse forskjellige stedene, så kan vi gi dem en sånn undervisning. Fortsetter det med videre praksis, deler de skal ombord i en liten jolle, hvordan hjelper vi andre ombord i en båt, hvordan kaster vi bøyen som jeg sa nettopp i sted, og så er det bare det, hvordan er det å være i sjøen? Altså vi tror jo at alle har på en måte et forhold til å være i sjøen, og det er ikke sant. Noen bader mye og har hatt mye kontakttid, og andre trenger på en måte å få litt sånn kontakttid med vann. Og så lære på praktiske ferdigheter som skal til for at vi kan hjelpe hverandre. Mange har jo badet i basseng, men det å dette ut i, det å være i sjø, det er en helt annen opplevelse. Ja, det er en helt annen opplevelse. Og bassenget lærer det jo gjerne fort ingenting av det som handler om å komme seg ombord i en båt, for eksempel. Sånn at bare det at vi har med det elementet er jo et kjempeløft. For det er jo en av de stedene som har litt for mange ulykker, synes vi. Og så er det klart at du kan ta paralleller til ting vi ofte er kanskje mer vant med. Altså at du er flink å gå på langrennsski fort rundt en langrennsstadion, det gjør deg ikke i stand til å håndtere vinterfjellet. Det gjør at du kanskje er rustet bedre, fordi du vet i hvert fall hvordan du skal gå på ski. Og sånn er det litt med svømming versus det å være trygg i vann og kunne håndtere situasjoner. Det er at okay, svømming er et fundament, og så bygger vi annen kunnskap på toppen av det, som gjør at vi er i stand til å hjelpe hverandre der det faktisk skjer ulykker, for det er ikke et basseng. Og hva viser tallene? Hvor viktig er det? Ja, altså, vi ligger på topp i hele Europa når det gjelder drukninger. Så at vi må ta tak i dette her, det er jo helt tydelig. Vi har like mange drukninger hvert eneste år i Norge, så vi har antall som dør på veiene våre. Og de fleste vil nok se alle de tiltakene vi gjør på vei, men hva gjør vi på sjø? Hva kunnskap legger vi til grunn her? Så det at vi får det fokuset over, at vi får den der følelsen etter her at oi, dette kan jeg klare. Det er forskjellen på faktisk liv og død i veldig mange av de ekte situasjonene. Vi kan ikke puste under vann. Så hvis vi kan gjøre alle de badene som er rundt den som eventuelt får problemer til beredskapen vår, kan det ikke bli bedre enn det. Det er det vi vil. Ja, vi er fremdeles i Kvalsvik, og disse karene som står her, de har ikke vært ute i vattnet enda, men gleder dere? Ja, jeg gleder meg kjempemye. Hvor gøy har det vært å være på dette kurset? Det var ganske kjedelig i starten, men det ble ganske interessant etter hvert. Så nå ble det det gøyeste, når vi skal bade. Dere har jo fått øvd på ting. Hvor viktig er det, synes du, å øve på disse tingene?
Jeg synes det er ganske viktig, for det kan skje når som helst i en situasjon der du ser at noen holder på å drukne, så løper du ut i situasjonen, og så jeg føler at dette er veldig viktig å lære. Og det blir jo litt bading i sommer, sikkert? Ja, det blir ganske mye bading. Når vi ikke skal andre plasser heller, fordi at vi har ikke lov til å reise, så da blir det mye bading i Haugesund. Tror du du blir tryggere av å liksom kunne og få lov å øve på disse tingene, eller betyr det ingenting? Det betyr i hvert fall noe. Sånn, hvis du plutselig ser noen som trenger hjelp, så kan du, siden vi har lært dette nå, så kan vi i hvert fall gjøre noe for å prøve å redde, i stedet for å bare stå og se på og ikke gjøre noen ting. Dere har jo hatt litt hjerte- og lungeredning. Hadde du kontroll på dette før? Ja, vi hadde jo litt av dette på skolen da, så jeg kunne jo litt fra før av, men jeg føler jeg lærte litt mer her enn hva jeg gjorde på skolen. Jeg er litt usikker på hvordan badetemperaturene er i Kvalsvik. Kvalsvik er jo kanskje en av distriktets kaldeste badeplasser, men det ser det ut som de har det ganske ok ute allikevel, og det skjer jo i trygge former. Og jeg vet ikke, liker du å bade om sommeren? Ja, det gjør jeg definitivt. Det ser jo litt kaldt ut, men det er jo litt deilig også, er det ikke det? Dette er jo en del av et større prosjekt hvor en ønsker rett og slett å lære fra seg livsviktig kunnskap. Hva tenker du om prosjektet? Jeg tenker at den jobben som redningsselskapet her gjør, der de lærer ungene og ungdommene våre det som er livreddende kunnskap, er enormt viktig. Og vi er jo et fylke med masse vatten, fjorder og kyststriper og... Altså, det er mange situasjoner som kan oppstå som vi helst ikke har lyst til å tenke på, men som det er viktig likevel å være forberedt på, og der gjør redningsselskapet en viktig jobb. De ønsker jo, i Bergen så har de jo dette i, satt i et system i skolen. Sånn er det ikke alle plasser. Er det noe som en kanskje burde tenke på? Jeg synes det er veldig bra at de stiller tilgjengelig den type kunnskap. For å kunne gjøre det mer systematisk, så trenger vi i hvert fall to ting. Altså, vi trenger kommuner som har råd til å kjøpe dette tilbudet. Altså, kommunene må få mer penger fra staten. Det andre vi trenger, det er et redningsselskap som kan bruke altså, pengene sine på den frivillige aktiviteten, og ikke minst denne type livreddende kunnskap. Og det betyr for eksempel full momskompensasjon. Og begge de to tingene kommer Arbeiderpartiet til å prioritere. Fristet det litt? Det gjorde det, men det er greit å stå på land og se at de andre gjør det akkurat nå, men jeg tror det er veldig fornuftig å ha prøvd det minst en gang, så at man vet hvordan kroppen reagerer i kaldt vann og i en situasjon der man skal forsøke å redde noen. Ja, du kjenner kanskje til hyperventileringsfølelsen selv? Jeg har vært i noen stressede situasjoner, men heldigvis har jeg ikke trengt å kunne livredning i de situasjonene, men det er jo noen situasjoner som man ikke har lyst til å tenke på at kan oppstå. Men nettopp da er det jo fint å ha lært noe som kan være sånn kunnskap som sitter litt i hendene på hva det er man faktisk skal gjøre. Hjertelig velkommen tilbake til dagens sending her på TV Haugaland. Og jeg som har kastet livbøya før, det er deg. Ja da. Nei, jeg har ikke det, men... Det var vel nesten som forventet. Du er jo fra Norges mest vest kommune, så du bør jo ha behersket dette. Ja, jeg burde jo kaste det noe før. Jeg har kastet teiner, det har jeg på siradagene, men ikke redningsbøya. Hvor viktig er dette? Nei, det er jo kjempeviktig at de får kjenne fysisk på dette her, og få trening, og at de, hvis de kommer opp i en sånn situasjon, kan tenke tilbake på hva de har lært og kjent på kroppen. Det er jo veldig viktig å høre de si her at de prøver å få ned drukningstallet generelt i landet, at det er alt for høyt i forhold til for eksempel dødsulykker i trafikken. Så, og for oss på utsida så er omringet hav, så dette er helt essensielt. Så jeg ønsker redningsselskapet hjertelig velkommen ut og for å lære opp våre unger ro. Ja, du må nesten prøve å kaste igjen, hvis ikke så kan det gå gale her. Bare sørg for at du holder i den enden også, så ikke du mister den. Og så skyler du. Ta den her som ligger der med blå dress. Den var litt lettere å kaste. Og så drar du den inn.
Med det så var dagens sommer på Haugalandet slutt for denne gangen. Men vi er tilbake i morgen med en ny utgave av Sommer på Haugalandet. Inntil det så finner du oss på tvh.no og klikk deg gjerne inn på våre Facebook-sider. Og husk, sommeren er en nydelig tid når været er fint, og det er det jo for så vidt i dag. Så ha en riktig så god sommerkveld.